Nei, suppe! Nei, Maren! Smukk over bord! Smukk over bord! Åh, nå blir det så deilig med årets første båttur! Ja, det skal bli nydelig! Åh, se, Torben! Det er egg! Pass på Maren, sier jeg bare. Men hva gjør vi, Torben? Da må du hjelpe meg å løfte hun over, da. Ja. Ja, ja. Må du fortere, altså. Ja. Nei, Line, fort da. Nei, ja, nei. Du skal fort. Ikke stress meg. Fortere, da. Ja, vi går nå. Fort. Nå er vi trygt forbi Maren. Oi, se her. Her er jåten. Det er alltid en utfordring når man skal pakke til båten, for man husker aldri hva som er igjen i båten fra i fjor. Og man liksom ikke an å bare slippe innom en bensinstasjon og kjøpe det man mangler når man er på tur med båt. Pass på hun da, så ikke hun åpner opp og går ut. Nei, sutten! Nei, Maren! Hvor minst er sutten? Smukk over bord! Torben, du må ta og få tak i sutten. Nei, ta så gå rundt. Da går vi ikke. Fort! Får du tak i den? Det går bra. Sånn, Maren, nyvaska sutt. Nå kommer jeg ut og kaster den hele tiden. Neida, jo da. Ja, det kan du si, Maren. Det var veldig viktig å redde den smukken, fordi der har jeg vært litt dårlig på pakket. Jeg har nemlig bare pakket med én smukk. Skal vi få resten? Få resten ombord. Det vi har lært med pakkinga i dag, det er at det å ha med en liter te på vannet, da er det lett for at vi kan glemme ting, så vi burde kanskje sette oss ned dagen før og så skrive opp det vi burde ta med. For det gjør vi jo ikke. Sånn, da er vi klar for ferie. Woohoo! Flagget. Flagget? Flagget, hvor er det nå?